For det første så tror jeg nok mesteparten kommer til å få en lite sjokk at så mange folk kan bruke påsken til noe annet enn å gå på skiturer i heia og bure seg inne i en hall og bruke 5 dager der inne på å sitte foran en maskin. Hovedinteressen til disse folka her er jo rett og slett det med gleden de får av å bruke maskinen til noe annet enn å bare sitte og knotte i tekstbehandlingsprogram. Og det å lage egne produkter, kunstneriske tegninger, musikk, og bruke den til noe annet enn det som ja, vanligvis folk pleier å bruke på kontor osv. Det du forbinder. Ja, så jeg som da vant med å se PC ble brukt på politifilmer hvor de sporer opp folk og litt sånn forskjellig. Det er fullstendig feil innstilling ifølge dere. Ja, altså, for å si det sånn, altså, vi bruker maskinene på andre måter. Og liksom det som jeg er interessert i, det er å få folk til å bli klar over og se og lære hvordan du kan bruke maskinen til noe annet enn å sitte hjemme og enten spille et spill, eller òg få se og lære mye om maskinen, hvordan den brukes, hvordan du kan utnytte den maksimalt. Hvis jeg nå sier at jeg er en bedriftseier som har lyst til å lage en fin sånn presentasjon og reklamefilm og komme til dere, det er vel en umulighet? Det er absolutt ingen umulighet. Det er det absolutt veien du bør gå. Og hvis du ser på det som blir brukt i TV 2 når det gjelder dette her med nyhetssendingene, denne globusen og alt dette som roterer, så er det lagt via datamaskin. Og da har du jo et eksemplar der bak som de bruker til å lage det. Og du kan si mange bedrifter aner ikke den reklamevirkningen som en maskin kan ha. En datamaskin. Du kan si daglig så er det 20 millioner som er i kontakt bare via internett daglig. Og du kan si det er bortimot 40 millioner personer som er borti novell nettverk, altså i bedrifter osv. Og hvis et firma istedenfor brukt hundretusenvis av kroner på å lage til en reklame i ei uke på TV 2, hadde de fått en presentasjon på en datamaskin i forbindelse med alle de millionene av folka i Norge som bruker maskinen daglig, så hadde den reklamevirkningen der blitt utrolig mye mer effektiv og vært mye lengre i periode òg. Altså den kunne vært i årevis, faktisk. Nå skal vi ta og kikke litt på et par presentasjoner om et par minutter. Men hva tid er det folk kan slippe til for å få øynene åpne, for å si det sånn? Altså på tirsdagen fra klokka 10 til 10, altså 10 om morgenen og utover, så har vi åpen for publikum. Og du kan si dette arrangementet her, det er veldig retta mot ungdom. Og spesielt, men det er egentlig ingen aldersgrense. Så du kan si folk fra nede i 8-årsalderen, holdt jeg på å si. Og helt opp til 60-70 år. I fjor så tror jeg faktisk så var jeg 19-åring òg der inne. Så du kan si at det er absolutt alle aldersgrenser kan være interessert i det å drive på med data utenom bare det med kontor. Og du kan si hovedpoenget er jo at vi satser jo spesielt på ungdom og gir de et tilbud her i Stavanger spesielt. Dette er jo et opplegg som vi gir gratis, alt jeg må si. Det eneste som koster noe, det er å komme inn. Og resten er egentlig et veldig sterkt prega ungdomsopplegg med tilbud Da, til ungdom. storskjerm var det snakk om. Det var noe vanvittig med svære høyttalere og miksebokser. Og hva er det egentlig dere skal tromme sammen i denne idrettshallen i Stavanger? Du kan si vi skal ha en del konkurranser og en del ting som blir vist på dette her. Vi kommer til å ha musikkonkurranser. Og der kommer vi bruke de forskjellige ja, altså alle i hallen. Altså vi regner med det blir bortimot 2000 til 2500 personer som kommer til å være deltaker under denne messa. Og de kommer til å være med i forskjellige konkurranser. Musikk, tegning. Og spesielt da også lage et multimediaprodukt. Og dette skal vises på den siste dagen på storskjermen.
Og alle i salen skal høre da musikk i de forskjellige musikkkonkurransene og alt dette. Og da skal vi ha perfekt lyd til alle i salen, og da trenger vi bra med anlegg. Og så er det jo også det at det er også andre ting. I stedet for å bare sitte foran datamaskiner, så har vi også kinosalen, som Hi-Fi-klubben har i Stavanger. De setter opp utstyr, surround-utstyr med laserdisk og hele greia. Så det blir faktisk mulig for publikum å komme inn og se helt nye filmer. Så det er faktisk nesten ikke kommet på kino en gang her i Norge. På laserdisk med utrolig bra lydforhold og kvalitet, billedkvalitet. Så du kan si dette her er, altså for de som i det hele tatt skulle bare komme bort fra den grunn, så er 75 kroner for å se hvor mange filmer du vil i løpet av den dagen, de er verdt pengene. Så fra Stavanger, sånn etterpå mistet jeg zonen som ungdomstilbud, så dere har kommet med et virkelig godt alternativ. Ja, altså i stedet for at ungdom, spesielt her i Stavanger, skal gå nå i påsken uten å ha et tilbud, så har vi prøvd å få til et opplegg for ungdom. Og det opplegget der er jo at folk kan komme inn og se og lære fra andre folk som har drevet på med data i flere år. Og se hva maskinen kan brukes til, altså et alternativ i stedet for å gå på gatehjørnene og ikke ha noe å gjøre på i påsken. Og det er jo også et alternativ for de som er hjemme da, i påsken i stedet for å gå på skitur og ikke ha så veldig lyst til det. Og det spesielt dette her, at det er folk som har drevet på i mange år som kommer til å være her, altså de dyktigste i Norge og det internasjonalt. Vi har en del folk som kommer fra England og utlandet. Og da er det snakk om at folk kan komme og spørre og få råd, og de kan kjøpe produkter der til billigere priser enn i stedet for å gå til andre forhandlere her i byen, så får de tilbuder under messa på produkter. Det blir salg av CD-er, musikk-CD-er, CD-rom, utstyr, datautstyr, alt slags. Og dette her kommer til å være til fine priser. Nå ser jeg at jeg var nede og filmet litt i dag, da hang de over bordet og sov, og de fleste snakket om det var nesten 3 døgn siden de hadde sovet. Telefonen her har stått og burt, og har dette her skremt deg fra oss å forsøke å arrangere dette på nytt? Nei, vi er egentlig vant med å stå på i 66 timer helt til vi stupet. Og du kan si det kom nok til å bli en veldig søvnløs uke for meg nå fremover, men du kan si det vi gjør nå, altså det er rett og slett av ren godvilje. Vi får ingenting lønn for å gjøre dette her. Dette er noe som vi har tatt initiativ til selv. Og det er jo litt rart altså at vi ikke har fått mer støtte av folk som kan se at dette her, at vi faktisk gjør dette her gratis. Vi går der og jobber og sliter i flere timer daglig. Og det er litt synd, altså, at når vi går nå og så liksom til firmaer og skal spørre om å få prosjektorer og strømutstyr og legge opp kabler og veldig mye sånt, så med en gang vi nevner at vi har Stavanger idrettshall, så blir vi forbundet med oljemesser. Og i stedet for å tenke at dette er et tilbud til ungdom og gir oss 20% avslag i pris, så legger de på 50% i pris. Og det er noe som er veldig, altså, det gjør jo nesten umulig å arrangere litt Stavanger. Og du kan si at vi har strevd og strevd nå i over 6 måneder med å prøve å få dette her til. Og endelig nå så begynner vi å få tingene til å møtes, men mest sannsynlig så går budsjettet rett i null. Og er vi virkelig uheldige så kan de til og med gå litt grann rundt, enten pluss minus. Men vi håper jo selvfølgelig at det blir non-profit, altså totalt null. Så det... Men et par de har snakket om, de mumler noe om å kanskje holde det en gang til, og det har du ikke slått fra deg. Jeg har absolutt ikke slått det fra meg. Du kan si at vi som driver på med dette her, vi er jo tente, altså veldig engasjerte. Og du kan si, de formerer dette her. Det er for å få miljøet, altså få de til å samle de som er med i miljøet, og få de til å være med i konkurranser
på fritt grunnlag og liksom få lov til å være med og vise sine ting til en stor mengde av publikum. I stedet for at de skal sånn som før, for lenge siden, mange år siden, så satt vi og lagde ting og hjemme i stuerommet, og så måtte vi sende det ut med brev og sånt. Så nå prøver vi å få til en samling når alle kan komme og konkurrere og være med i konkurranser og ha det kjekt. Møte hverandre, møte den du har sendt brev til i flere år, og liksom prate med de og liksom se hvordan det er i virkeligheten, altså. Nå skal jo vi være nede og dekke hele Gathering, og vi skal jo sende et nok så godt dekkende program etter dette her avsluttet. Så det jeg tror vi gjør nå, at vi lener oss stille og rolig tilbake igjen og nyter et par av de demonstrasjonene du skal vise. Og er dette såpass bra at det du ser nede på idrettshallen vil blekne, eller er det på lik linje, eller kanskje litt dårligere enn det du håper å få se? Nei, altså når det gjelder dette her som vi kommer til å vise nå, så er det veldig bra. Du kan si det som vi håper nå er jo selvfølgelig at det skal bli enda bedre i år, og det har jo vært utviklingen. Altså folk de tøyler grensen enda enn mer og mer, og de folkene som lagde de maskinene der, de begynner bare å klø seg mer og mer i hodet, fordi at de skjønner ikke at folk greier å presse sånne ting ut av maskinene. Og det er jo veldig gøy at vi i det hele tatt greier å få til en utvikling hele tiden, og det er jo rett og slett at folk får mer kunnskap om maskinene og utstyret, og at de hele tiden greier å finne nye måter å tøyle grensene på. Så jeg tror nok til og med i år så blir det enda flottere produkter enn det som er kommet. Så folkens, når dere nå ser på den demoen som kommer, eller de demoene som kommer, så husk, dette her er altså produkt av en eller flere som har sittet foran en PC eller Amiga i kortere eller lengre tid og fått til dette resultatet. Tror det eller ei. Men sett dere ned og nyd.
IRC. Forkortelsen står for Internet Related Chat. Var noe av det første. Lenge, lenge før noen visste noen ting om at det kom noe som het Facebook. ETV gjorde sin samfunnsplikt og formidlet til og med IRC. Selvfølgelig var det mulig å lese. Dette her er dessverre tatt ifra et loggebånd. Så på grunn av den dårlige opplysningen som på loggebånd, går det ikke an å lese hva folk skriver her. Men dere skjønner prinsippet. Direkte sendt chat, rett og slett på lokal TV. If you don't have any art, you're pretty much lost.